Hvis jeg tror jeg har blitt forgiftet, hva bør jeg gjøre? Da bør du absolutt oppsøke giftinformasjonssentralen, så du må ringe til. Og de har jo døgnåpent, og de vil guide deg gjennom alt, fortelle deg hva du skal gjøre, og de vil prøve å identifisere hva du har fått i deg. Vi har ganske flinke folk der som vet veldig mye om sopp, så de vil fort kunne finne ut hva du har spist, og da finne ut hva du bør gjøre. Om du bør på sykehuset, eller om du bør bare ta medisinsk kull hjemme og avvente situasjonen. Og de vil jo også følge deg opp hele tiden for å sikre at du ikke blir forgiftet. Mm. Så hvis man er usikker, så bør man kanskje heller ringe en gang for mye da? Ja, absolutt. Hvis man tror man har fått i seg noe, så ring en gang for mye enn en gang for lite. Men hvordan merker jeg det? Det kommer an på hvilken sopp det snakker om. Det er ikke alle sopper som gir deg det. Man tenker litt om vondt i magen og ubehag. Sånn som spesielt giftsløssopp, den trenger ikke gi deg noen sånne mage-tarm-reaksjoner, men du vil jo da etter ganske mange dagers latenstid oppleve symptomer på nyresvikt. Og da? Ja, da må du få deg en ny nyre, rett og slett. Så det er jo ikke så kjekt. Så den merker jo man ikke at man har fått spist. Mens veldig mange andre, sånn som hvit fluesopp, vil ofte kunne gi deg en etter en sånn seks... Det kommer litt an på soppen da, men kanskje 6-7-8 timer kan du føle ganske ubehag. Ja. Men det kan jo også være ubehag fordi du har spist for mye sopp, du er ikke vant til å spise så mye sopp, eller tung fordøyelig og sånne ting, så man kan jo føle seg litt usikker. Mm. Så for å unngå den følelsen, så kan jo man gå til en soppkontroll og få kontrollert soppen sin, og så slipper man å ha den der uhygge-følelsen av å «Oi, har jeg spist en giftig sopp?» For den følelsen er ikke noe god. Ja. Man må i hvert fall være nøye med alt man plukker før man steiker opp og spiser det. Absolutt, absolutt. Se ordentlig. Man må rense all soppen, og man må se på hver eneste enkel sopp. Og da kan jo man luke ut ganske fort om man har fått en slimorkel, for eksempel, hvis man ser på hver eneste sopp og renser hver eneste sopp. Mm.